Nå er det veldig lenge siden jeg har hatt en ordentlig videoblogg. Jeg ser ut som Elvis. Wow! Ja, det er mange grunner til. Jeg har vært veldig sliten, vært litt sånn smånede, og har ikke vilt fortelle så mye om det, fordi jeg er litt redd for at dere tenker at jeg er en person som aldri blir fornøyd. Og kanskje jeg ikke gjør det. Kanskje jeg faktisk aldri får nok. Og det er noe jeg må jobbe med meg selv over, og ja. Jeg har det veldig fint når jeg reiser, og har det ikke så greit hver gang jeg kommer hjem. Mye vil ha mer. Jeg har hatt mange runder med meg selv om til og med om dette her er noe jeg vil holde på med. Vil jeg dele livet mitt? Har jeg lyst til å være en offentlig person lenger? Når jeg var 15 år, så var det det kuleste i hele verden. Når jeg ble 16, var det fortsatt kult. Når jeg var 17, var det sånn, fuck alle, jeg fikk det til, jeg fikk det der i livet. Fant alle sammen som sa at jeg ikke skulle det. Sånn var det også når jeg var 18-19. Nå som 20, synes jeg det er rart at alle skal følge med på alt jeg gjør. Dere har kanskje merket på bloggen at ting ikke er lagt så mye vekt på lenger. Men jeg har også kommet frem til at dette her er det jeg vil holde på med, og jeg valgte det her når jeg var 15 år. Gjort det jeg har gjort. Og burde egentlig være super takknemlig. Det er rart med det, men når man ikke har det, så vil man ha det. Og når man har det, så vil man ikke ha det. Det har vært litt sånn også. Er det noe galt med meg? Er jeg unormal? Hvorfor tenker jeg ikke gode tanker 24-7? Men jeg tror det handler om at jeg begynner å bli eldre, og jeg finner ut av mer og mer ting. Jeg finner ut av ting jeg har gjort riktig i livet, ting jeg ikke har gjort riktig, og har nok seriøst tenkt super mye. Anyway, jeg vet ikke hvorfor jeg blir så sykt lei av dette her. Jeg har gjort dette 100 ganger nå. Ja, dette kjæresteopplegget, dere er sikkert dritnysgjerrig på det også. Også veldig rart for meg. Som sagt, han synes jo og merker jo at jeg har vært alene lenge. Stakkar. Han kom ut her om dagen, og jeg sitter og spiser frokost, og jeg har lagnet opp pålegg og brødskive og kaffekanna, og kun til meg selv. Og jeg sitter der og ser jo sikkert ut som den største loneren, og har på TV, og jeg koser meg gløgg, ikke sant? Og han ser på meg bare, du er psycho. Og det verste av alt, ja. Bare at jeg ikke da selvfølgelig hadde dekket meg til han. Vet ikke engang hvorfor jeg ikke gjorde det. Bare veldig rart å ha noen rundt seg igjen. Så mye. Og det sitter mye dypere enn jeg har lyst til å innrømme. At jeg har nok blitt litt for mye opptatt av meg selv. Og mitt og mine problemer. En ting er venninne mine sine. Fordi jeg har alltid hatt venninner. Men det er noe annet med en kjæreste da. Og det er nettopp det da, at man har opp- og nedturer. Og ingen dag kan være like. Og man må bare sette pris på de dagene der man våkner opp og er super happy og bare livet smiler. Og de dagene ting ikke er så kult, så må man prøve å gjøre noe med det. Komme seg ut. I hvert fall ikke ligge. Veldig redd for å bli sliten. Veldig, veldig redd for å bli utslitt. Og det tror jeg også handler mye om den gangen jeg var utbrent, at hver gang jeg blir sliten, så tror jeg at jeg aldri får energi igjen. Jeg tror at nå er jeg stuck her for alltid, og her blir jeg. Og jeg er selvfølgelig veldig redd. Jeg sier kanskje til han 5 ganger om dagen at jeg er redd for at han skal dra fra meg. Han svarer selvfølgelig at det har han ikke tenkt til. Men så er det ikke det man sier da. Når man elsker noen, så elsker man jo noen. Men en dag så kan man jo også slutte å elske noen. Og jeg må gi meg med det. Jeg må bare forstå at skulle dette her noen gang gå til helvete, så går det til helvete. Og man har mange kjærester opp gjennom livet sitt, liksom. Det er bare det at jeg er nok veldig, veldig redd for å bli forlatt eller avvist. Og det å sitte så dypt. Rare greier. Mye å tenke på om dagen. Nå skal jeg bli fælt. Det var ikke det som var poenget. Poenget var at jeg skal til Paris og takk Gud for det. Sammen med Nelly og skjute en Valentine's shoot, som skal være litt sånn der fuck your boyfriend, du trenger bare venninne dine. Det er jo kjempesupert at jeg er med på det, ikke sant? Kjempegod blogger, gjør ting for
å få fine bilder når jeg har kjæreste. Hæ? Sikkert sånne ting mange hadde klikket på. Jeg synes fortsatt det er et viktig budskap. Selv om jeg er kjæreste, så skal da jeg få lov til å si at man ikke trenger kjæreste på valentine. For jeg er ikke keen på å sitte på en valentinesmiddag, hva er det som jeg har sagt. Anders, hvis du ser denne videoen, så trenger vi ikke å dra på middag. Vi kan godt bare chille. Det er ikke liksom... Jeg har kanskje lov til noen venninner å dra på sky nå. Alle mine single venninner, så ikke bli sur. Dette skal handle om Paris, dette skal handle om hele turen min i Paris, og nå skal jeg for en gang Guds skyld. Jeg fikk ikke filmet når jeg var i LA, jeg fikk ikke filmet når jeg fortalte at jeg og Anders skulle til Stockholm. Så nå håper jeg og tror at jeg er litt på vei opp igjen, og er tilbake til dere igjen. Så jeg skal filme turen min i Paris fra start til slutt. Jeg er skikkelig redd for at jeg ikke kommer til å gjøre det, men jeg skal gjøre det. Og jeg har også tatt med meg to venninner som skal ta litt backstage-videoer og bilder. For dere som lurer hvorfor jeg ser så jævlig ut, er det fordi jeg ikke har på meg sminke. Og nei, jeg har heller ikke på mascara. Det er jo veldig interessant. Det ser nesten sånn ut. Men dette er kun da altså dette her eyeglow-vippe-serumet som jeg sier er så bra. Som er bra. Ellers hadde jeg ikke brukt det. Og jeg har fått helt... Altså, det er helt insane hvor lange vippene mine er. Nå skal jeg komme meg på flyplassen, og så snakkes vi. Frost on the window pane, branches cut into clear blue sky, and the wind carries a name. Run, river, run to the sea. Roller always wants to be free. Take away my memory.
gjort. Ok, vi har en 20 til, men nå er det lunsj! Yeah! Og jeg har vært oppe så lenge, og er så sliten, og kamera-crewet mitt har selvfølgelig da stått opp, endelig, så nå har jeg hjulpet med filming. Det er nydelig lys i Paris. Nå er det lunsj! Og nå er det lunsj. Ferdig Paris. Her var det veldig fint lys. Her var det veldig fint Paris. Ok, nå skal jeg bli hjem til Norge, og vi har hatt en super tur, i hvert fall. De har vært tilsliten, de har kanskje ikke sett så mye av Paris som de hadde lyst til. Det har vært mye jobb. Nå får jeg med at de tisser i bakgrunnen, veldig fint. Veldig overklem for jeg spiller denne videoen. Jeg vil bare si at hele videoen er filmet med Olympus Pen siden nye kamera. Kjempefornøyd med det. Og veldig mye av denne videoen er redigert med Movie Clips, som er en ny ting i Olympus Pen sitt nye kamera. Superenkelt. Du kan redigere filmene dine på kamera. Også Instagram-videoen min er kun redigert. Kun redigert på kamera. Seg selv. Så Olympus blir bare enklere og enklere. Jeg overfører bildene mine, videoene mine, alt til mobilen min. Og nå kan du rett og slett gjøre alt, i tillegg til at man kan redigere videoen sin og Instagram-videoer og alt andre videoer på kamera, så kan man også velge filtre. Så dette kameraet er praktisk alt snart Instagram. Bare venter på at man kan sende video live også, så har vi en Snapchat også. Håper dere likte videoen, og jeg lover å gjøre masse mer prepper. Det er veldig mye jobb å på en måte filme alt man gjør hele tiden. Men jeg skal prøve å tusen takk for å lese på min. Vi snakker!